The games. Jeg kan faktisk ikke se matchen. Kan du close Discord? Alright, nå vi på VR, og vi ser dem bruke mega toxic downbees, de ene her folkene her, imens de andre folkene fighter med Honor. Så... Oh shit! Shoutout til Dyne. Dyne er en veldig pen mark min. Så... Ja, det her blir bare... Det her er ganske toxic, men så egentlig. Oh shit! Let's go! Grand final hype! Ok, får se. Så, basically, de bruker... De spammer... Så, min analyse sier at Team Toxic spammer tech skill, imens felleskjøpet har mad team synergi. Ikke ta imot dynemannen! Det mega toxic. Alright. Det mega toxic å bruke space, by the way. Så, hvordan har dere hatt det i dag? Jeg har det ikke bra, fordi det her er helt forferdelig å se på. Dritt følgeskjøpet. Hvorfor går han selv, da? Du, det her er Spirit of Martin, altså. Come on. Whoop them. Jeg er veldig dårlig å komme til. Og så bytter han tilbake til Sheik når han får 100%, what? Jeg skjønner ingenting. Alright. Fikk du Gustav? Nei. Fikk du da? Jeg prøvde å ringe han. Det er det. Meget bra. Commentary. Veldig dårlig. Dette er veldig trist å se på. Men vi må selvfølgelig heie på Tommy, ikke sant? Han er jo Bergen. Ikke sant? Eller skal være toxic på Bergen. Alright, heie Bergen. Let's go Bergen! Så noen blir fedt destroyed. Ok, vi starter kampen med at Lasse blir litt pesset på. Ikke vær så toxic mot Luigi. Så det tipset jeg kan gi til felleskjøpet er at de ikke burde tape. Virkelig? Ja. Fordi da vinner Team Toxic. Gustav. Kan vi ikke bare DQ Gustav? Kan vi DQ Gustav? Det. Alright. Oi, Dagen, det var en skikkelig ballsy forward tilt der. Kan du ringe Gustav? Kan ikke fri her inne? 404. Oi, shit, det der er kraften av Misfire Martin. Let's go. Fellesskapet bringer det back. Åh, nevermind. Jeg vet ikke hva som skjedde med Luigi siden jeg har dårlige reaksjoner. Så ja. Han må komme hit. Men det er ikke i mye.
Kanske var 580. Som man minner på Team Toxic, det handler ikke om å vinne, det handler om å ha det gøy. Så da må SD-en og Stocks og Fellesskjøpet kan vinne. Meget trist. Alright. Så det er bare å låse inn. Det er låst inn Falcon. Det er teamkombo Falcon. Oh shit, han blir peset på nesten. Jeg skrur den bare, han blir ikke død. Hvor blir de klare ikke å recovere? Åh, nice backer. Nice shine. Det der var mega toxic, by the way. Så, nice backer. Oh shit. Nå må vi se noen misfires. Kan ikke svare akkurat. Nice backer. Nice backer. Oi, shit, han gjør en lille lekombo. Wow! Nei, lille lekomboen er for sterk. Kan vi bare gi Fellesskjøpet noen bonuspoeng? Nei, du må være med i kommentaret da. Ok, jeg har en følelse på at det de burde gjøre nå er å vinne. Hvorfor det har vært... Ok, så han gikk Peach når de gikk mat. Peach er OP i doppel, så den smash var OP. Ja, men jeg forstår ikke hvorfor gikk han Peach når han gikk mat. Åh, veldig, det funker, ok. Alright. Fordi jeg finner ikke bare for bar, fordi jeg gikk bare Peach. Shoutouts til Peach Mains. Se. Ok, det er mega toxic å redde teamet mitt. Nei, det er det ikke. Åja, ok. Det er veldig voldsomt, bare glemme. Toxic commentary. Du, hør nå. Ok, vi har fått confirmation nå at å redde teammaten sin er voldsom. Så da er det voldsom for noe av. Alright. Osh! Oh, dude! Dude, de der brain games som man Lasse gjør nå. What the heck? Oh, dude. Jeg tror Lasse er neste nummer 1 på PR nå. Oi, Aldri glem den gangen da Lasse bare gjorde masse brain games med en sånn andre dansmatcher. Shoutouts til Martin. Jeg har faktisk aldri opplevd toxic dine, så ever. Jeg bare opplevd voldsomt dine. Så det her ser ganske lovende ut. Oi, shit! Blenderen. Blendtech support kommer. Du, hvis de tar på den her, så må vi gi dem Fellesskjøpet 3 feil. Du, Norge-PR'en er sånn at det er bestandig... kommer som 5 nye folk, og så fjernes 5 nye folk på PR'en hele tiden. Og så Puff kommer fortsatt til å være honorable mention. Det er trist.
blitt meget toksik av PR-teamet i Norge. Shoutouts til PR-teamet. Her er Mixmaster. Mixmaster. Ja! Laser spiller sånn som Sverre. Han er liksom Sverre. Uh-oh. Nei, nå er den toksik. Ok, let's go Martin, come on. Recover. Og så brent tech. Oh, that is so close. Side B's. Han har legit hoppet sånn på hver eneste side. Sånn, når det kommer til side, når jeg tenker side B, så tenker jeg Lasse. Top players in shambles. Dette var ganske convincing av fellesskjøpet. De har integriteten til å vinne. Team Toxic in shambles. Nå kommer Finals Nation. Ok. Gud, jeg tror Reverse Rowan kommer. Sånn her, det var den siste gamen han bytte til Peach, det var convincing. Det var veldig convincing. Så det var mer convincing enn de andre gamesene jeg sa. Så, go, let's go. Oh. Peach mains må bare bli god. Come on, Peach main. Hei, Gustav, det... Du, jeg må bare si at han, Lasse spiller veldig woke. Han er ekstremt woke nå. Han er mer woke enn Sverre, at the moment. Han, nå, akkurat nå så er han den beste Captain Falcon i verden. Og Martin bare blendtekker. Så må bare passe på at de andre folkene ikke er så toxic, så de kan vinne. Hør nå. De er 2.0 er i losers, men i hjertene våre så er de i winners. Let's go Nintendo. Gratulerer til Top Player Privilege. For å vinne Samland 2 Summer Doubles.